Drittvær! Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny video. I dag vi på Grårud igjen, og vi skal prøve å kjøre denne her, Yamaha Niken. Som dere ser, så min der. Det samme motor i den her, bare at den her har to hjul foran, to gaffler. Og den svær, altså, i forhold til nullen din. Den svær og klumpete, så... Jeg dritspent på den her, altså. Jeg vet egentlig ingenting om den, annet enn at det samme motor som i... Som i nullen din. Og så har jeg kunnet kjøre så lenge jeg ville. Så da kjører jeg til sykkelen min er ferdig på service, ja. Så... Ja, fader og svær, altså. Oi, vi bare prøver å sette oss på den. Å, satan, han svær. Oi, oi, oi. Ja, vi skal en tur bort på XXL, tenkte jeg. Så skal vi... Jeg må shoppe litt. Sånn er det skrudd og... Her er det mye greier ut av traction her. Der er traction, ja. Sånn, traction off. Samme motor som nullen din, ja. Her er det cruise-kontroll, da. Mye rart. Jeg har vært skikkelig drittere i dag, regnet hele veien inn hit. Og jeg tenkte jo, jakka mi, den har jo regnet litt. Var den det, eller? Nei. Det var den ikke litt engang, altså. Da skal vi til XXL i hvert fall, prøve å kjøre denne. Det er første jeg kjører en sykkel med to hjul foran. Jeg spør hvordan det her kommer til å kjennes ut. Første uttrykk er at den er mye tyngre og mye mer klumpet enn det den er. Men det er samme motor, takk, men den er mye større, så det sikkert er. Og så var den mye stivere. Nullen din har veldig lik dempinga, den her var mye, mye stivere. Men det er jo nøyaktig samme motor, da, så det er jo veldig lik å kjøre. Men du har to sett hjul for oss, du har to gaffler. Jeg kommer til å merke noe til det her, fordi hittil så kjennes det ut som jeg kjører en vanlig sykkel, faktisk. Det er kort skilt, ja. Det er bra. Det er akkurat som nullen din, da. Det er bare en mye dyrere og mye, hva skal jeg si, mye mer tank versjon av nullen din. Og det er første gang jeg kjører med original eksos på en sånn motor. Det er en CT3 motor, 844 kubikk. Jeg har aldri kjørt på original motor før, jeg har alltid hatt Arrow på min. Det var veldig rart å kjøre uten noe som gjør ekstra lyd. Veldig stille. Veldig stille. Nå skal jeg ha tur bort på XXL, som sagt. Det blir en fin prøvetur gjennom byen her. Vi må kjøpe ørepropper. Fordi proppene mine, de plutselig skal komme til å trene, og det fungerer ikke. Jeg må ha proppene jeg trener. Nå skal vi ta en tur bort. Har en fin fader den her. Det er kjempevært, altså. Det kjennes ut som var ikke fint. Det føles som det er noe rart foran her. Han er veldig stødig. Han er sinnssykt stødig. Og så har han jo de to hjulene. Det kjennes ut som noe om hjul. Det er litt rart. Så jeg har null erfaring med sånne sykler som det her. Trehjulinger. Men det er spennende å prøve. Det er til og med kursfotoen der. Jeg regner med det her er riktig vei. Jeg er ikke så kjent i fart for uten GPS, så det blir spennende å se meg finne fra. Her kan du ta litt mer om sittstillingen, da. Det føles ut som du sitter på en svær, svær sykkel, og det gjør du også. Denne her er megastor. Du sitter veldig godt på den. Tanken her er jo... Ja, hakket større enn på nullen min. Sikkert veldig god å ha to på også. Denne her kan jeg se for meg er... En million ganger digger å kjøre på langtid med. Det blir mer en adventure-sykkel. En nullbil, som er en 3x2 naked bike.
Men her veldig fint å kjøre, altså. Jeg kan ikke helt se på meg. Nå kjøper jeg med 2 euro 2 cent med godter og forhånd. Egentlig, men jeg skjønner ikke helt hvordan man vil gjøre det når man kan kjøpe en vanlig sykkel. Hvorfor kjøper man her når du kan kjøpe 0,9, tenker jeg. Men, åja, det så mye lettere å balansere, men da. Når man stopper her, du trenger jo ikke sette ned beina litt engang, fordi du har 2 hjul. Det var rart. Det var kjemperart. Det føles ikke riktig, altså. Den her er nok kjempemye enklere å frikjøre med en vanlig 0,9. Jeg kommer sikkert til å si veldig mye 0,9 også, fordi jeg har ikke så mye annet sammenheng med. Jeg har aldri kjørt, jeg har kjørt en CR-250 rally, det er eneste av første marken jeg har kjørt. Ellers så har jeg nesten ikke kjørt noen sånne store sykler før. Nå er det liksom 0,9 jeg sammenheng med, siden det er samme mat-tøpsel. Det blir veldig mye bedre for meg enn for 0,9 faktisk, men det er mye hardere sete, og jeg har jo komfort sånn på min. Ja. Det er onsdag, 29. juli nå, så det er bare torsdag, fredag, lørdag, søndag, så det blir sikkert min hentet. Det er derfor jeg passer huset nå, så det skal være i god stand til han som kjøper jeg skal ha. Og det blir sinnssykt trist. Oi, fuck. Den turen da. Nå glemte jeg at jeg har 2 hjul, så jeg drev trappen. Jeg irriterer meg at det regner så mye, for da er det masse dugg og vann inne i brillene og på brillene. Jeg vet ikke hvordan det er med kamera, men jeg regner det er brukbart. Jeg er seriøst dritblørt, altså. Jeg regnet at det skjer noe jeg tar. Jeg har med ekstra god vei til Nikkelandet, så jeg vil ikke regne av. Så jeg begynner å flappe litt her på det hele, så jeg... Det er veldig viktig, men det suger det her veldig. Så det er trist, altså. Jeg må prøve å lage motorblogger nå mens jeg kan. Jeg jobber hver eneste dag, så... Jeg jobber hver eneste dag, så jeg har ikke så mye tid til å filme hele nå, før jeg selger den, og det er viktig. Nå har jeg begynt å lage litt streaming og sånt igjen, og det er litt av høsten, så vi får se om det blir noe her, eller om jeg bare har planer jeg har. Jeg kjeder at det er 1,5 timer igjen til sykkelen er ferdig, jeg er litt ferdig, ass. Nå skal jeg tippe meg, så jeg kjører rundt. Det var rare greier, altså. Ekstremt rare greier å kjøre. Alright. Vi fikk ikke ørepropper, vi fikk penger. Så det er jo greit. Endelig. Jeg spurte om de kan få tilbake penger sist. Nei, sa de. Hvis dere vet det. Hvis dere skal på XXL, så går det an å få penger tilbake. Bare å tvinge dem. Ok, da finner vi på noe annet imens. Det er fortsatt 1 time pluss til de er ferdig med sykkelen. Jeg vet ikke helt hvor vi skal kjøre. Vi kan jo kjøre... oppdagelsestur. Testkjøring. Det som er ekkelt er at... Hva skal jeg si, styre, gå gjennom chassis på en måte. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Åh, jeg er så noob. Så når du svinger, så svinger liksom bare forstillingen da, og ikke selve greia, for du har skjerm og display og det ene og det andre. Hva er det jeg må pisse over, du? Det er så slitsomt når du har så mye klær på deg. Men da begynner det å bli bra vær også, kan du tro det. Jeg skal prøve å komme oss ut på E6-en, tenker jeg. Teste litt der, sjekke hvordan den er der. Den er sykt god å kjøre hittil, og det er liksom ikke rart å kjøre. Det eneste som er rart er når du står stille. Ja, det er i hvert fall hjulslipp også, hvis du gir på. Du går sikkert på bakhjulet også. Men nå fikk jeg bare det i hjulslipp. Jeg fikk den ikke til å ta grep. Da tar vi E6 og litt av spinn. Men det var sykt ding på E6! Wow!
synes det er god å kjøre på E6, ass. Det var liksom... Han var stødig, ikke så myk som 09. Og veldig deilig, og ja, den var fin, ass. Men det der hjulslippet han driver med, det var skummelt, ass. Det er bare litt gass, da, så slipper han. Fordi han så tung forhånd. Grålig, men jeg har ikke vært på 20 år, tror jeg, ass. Det er lenge siden. Nå skal vi forbi police station her. Merker den quickshifteren her, den tydeligvis litt bedre enn 09, for 09 kan du lirke på en måte i gir uansett om quickshifteren fungerer eller ikke på en måte da. Og her så vil den ikke gire uten clutch, da jeg kjørte sakte uten å gi på. For det er det som er med quickshifteren, nå skal jeg gli på før du kan gire. Men ja, nå vil den da, men han vil ikke i sted. Ja, da vet ikke jeg hva det var, men... Vi ser om det er litt aks på nå. 0-9 aks, fra 50 til 80. Ja. Drittvær! Det er vondt med sånn regn. Men jeg tenker vi bare skal ta en liten finisher på vloggen her, og så gi oss mens leken er god. Sinnssykt god sykkel å kjøre, overraskende enkel. Ikke noe hokus pokus, dritlett kjørt. Litt større, litt tyngre enn vanlig 09. Samme kraft, men som sagt tyngre, så den føles ikke like hissig. Veldig enkel å få hjulslipp med på grunn av vektfordelingen her, synes jeg. Få hjulslipp, bare se litt hardt på gassen. Bare se nå. Det er liksom med en gang da. Men veldig god og bra demping. Veldig... Veldig bra dempere. Bra bremser. Ikke noe problem å kjøre med. Deilig med cruise control som dere så på E6 i sted. Aldri kjørt skikkelig med cruise control før. Det var kjemperart, se på det her. Cruise-kontroll på sykkel. Det er noe alle burde oppleve. Så digg. Men nå kommer drittværet her, så jeg skal prøve å finne veien tilbake. Legg en stor tomme opp hvis du likte denne videoen her, og stor takk til Grårud for at jeg fikk lov å låne sykkelen. Det ser jeg stort pris på. Kjør litt lenger frem, så kan jeg få kjøre ut. Så er jeg drittvær, nå håper jeg pengene jeg fikk holder seg tørre, fordi jeg fikk ikke på kort, jeg fikk cash. Så jeg må egentlig tilbake til Grårud og sjekke det. Hvis du er litt usikker på sykkel, eller hvis du har en skade, eller ikke er helt der du burde være med å kjøre sykkel, så er dette kanskje en mulighet. Ta så prøv en før du bestemmer deg, det er en veldig artig opplevelse. Så prøv en, finn ut hva du syns, og så... Ja, Grårud var i hvert fall liken. Så Grårud. Sjekk linken hjemme for også. Takk for at dere så på. Vi snakkes.